hvilke nye stasjoner som skal bygges. Bystyret vil vedta planene før sommeren. Vi er allerede for sent ute. Dette burde vært avgjort for lengst. Kapasiteten på T-banenettet er presset, så nå må vi ha fullt tempo fremover, sier byrådsleder Raymond Johansen. Sammen med byrådskollegene Lan Marie Nienberg, MDG og Inga Marte Førkelsen, SV. Nettopp steder som mulig å tjene aller mest på den nye kronen som utreget byrådet, som forgang hadde byrådet siste med en ny plan for utvikling av kollektivtransporten. I praksis hadde den også mye nytt å melde. Ruter har tidligere omtalt at forventet byggestart er 2024, og at tunnelen skal være klar innen 2030. Kostnaden er heller ikke kjent, og siste anslaget er på ca. 13 milliarder kroner for ny tunnel som helhet, men anslaget er fra 2017. Foreløpig er det klart at staten tar alle regningen, mens en stor del av det resterende skal tas av bompengeinntektene gjennom Oslopakke 3-avtalen. I tillegg kommer en milliardkostnad til bygging av ny stasjon på Nordpolen, hvor stasjonen skal graves med finansieringen av den er ikke klar. To helt nye stoffbyråder har nå bestemt hvor de vil ha nye T-banestasjoner i sentrum. De skal ligge på Gislet og den nye brua, nederst på Grünerløkka, der planlagt enorme åpne byggegroper begge steder i anleggsperioden. Faktisk bør satses enda på mer trikk. Byrådet minner også om at byggingen av Fornebubanen forberedes, og at den kommer i gang neste år. Reguleringsplanen ble vedtatt allerede i 2011. 3 av de 7 stasjonene skal ligge i Oslo. 4 stasjoner kommer i Bærum. Første spadetak blir tatt i 2019. Lover samferdselsbyråd Lan Marie Nienberg, MDG. Byrådet minner også om hvor nye trikkestrekninger allerede er foreslått. Ring 2 fra Majorstuen til Carl Berners plass, Carl Berners plass til Bryn. Bryn til Sinsen via Økern, Javru til Haukepo, Fjordbytrikk fra Rådhusplassen og Filipstad til Skøyen, Sinsen til Tonsenhagen med mulig forlengelse til Linderud.
Byrådet omtaler også at planen legger opp til utredning og planlegging av bedre kollektivløsninger på tvers av og internt i Groruddalen, og et nytt knutepunkt for buss. T-bane og tog både på Lysaker og Bryn, de vil vurdere om den nye T-banetunnelen kan forlenges helt til Bryn, og at det der kan lages et stort knutepunkt for tog, bane og buss.